Og så applausen gående, for neste på scenen er hele veien fra Fredrikstad, Tina Lill! Jeg skal fortelle dere om en jente som jeg en gang kjente. Hun var god som gull, så engelaktig og heldig. Til hun falt ned i et hull og sporet av bedre. Hun hadde håp og drømmer som hun nå forsømmer, fordi hun føler at verden bare dømmer, og så ender opp at hun også rømmer. Hun rømmer så langt hun kan av sted, men ubevisst på veien så river hun livet sitt ned, mens hun egentlig bare ønsket litt fred. Det var ingen som rakk å se at hun tok karmaen sin med, og det var ingen som hørte henne be da hun knakk sammen i sted. Ingen forsto hvor ødelagt hun ble. Men borte ble hun i mørket en kveld. Hun hadde mistet seg selv. Hun visste ikke hvordan, men borte var hun. Hun vandret gater langs på kalde netter, og spurte universet hva hun egentlig lette etter. Hun fikk mange svar, men var hun klar? Spørsmålene var ikke alltid de rette, så hun satt i gang med å irettesette. Men ble fort fanget av det mørke nettet, for ingen løsninger skulle jo vise seg å være lette. Hun vandret rundt fra sted til sted. Hun visste ikke hva hun drev med. Hun var forvirret og forsløret i blikket til å se. For svak til å kjempe imot, så hun bare danset med. Men ulvene danser også om natten, og for dem så var hun rene energiskatten. De flådde henne levende, og sjelen begynte å bli svevende. Sinnet hennes var oppbytt, og livet var tynnslitt. Men under den tunge, livløse kroppen så banket hjertet hennes like hardt. Hun manglet bare energien som hun ble fratatt. Hun fant sine små smuler av håp i rare smug og hjørner, og hun kjempet mot rever, ulver og bjørner. Hun lærte seg mye om livet, og mange gode verdier i det. Hun lærte hvordan livet kan være, men hun nekta å gi opp, uansett hvor tung lasten var å bære. Og sakte men sikkert, så fant hun kompass og kikkert, låste inn sitt mål i sikte, og valgte veien hun likte. Og hun gikk, og hun gikk, og hun gikk litt til. Alle som var nede på henne, trodde at henne kunne bare glemme. Men de glemte å kjenne. Kjenne hvor hardt hennes godhet banket i hennes hjerte. Og tross av hvor mye hun hadde offret og tålt av ubegripelig smerte. Ingen så hennes egentlige verdi. Hun trodde at livet var ferdig. Men det var den jenta som jeg den gang kjente. Hun er nå blitt en av de glemte. En av de vi ikke tenker på. Fordi hun er ikke her lenger nå. Nå er jeg som står her i våres bok. På grunn av en sterk fantasi og en urokkelig tro så skjedde noe magisk. Plutselig, så har vi ett litt. Hei, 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 hei